Ja, da skal jeg vise hvordan du knyter et flaggstikk. Når du skal knyte et flaggstikk, så har du en bukt eller en plass å knyte det i, og så har du en løse ende. Du starter med å ta den løse enden opp gjennom bukta. Så går du rundt hele bukta. Og til slutt inn under seg selv. Og ser du at det legger seg fint. Så strammer du den fint til. Og der har du et flaggstikk.